Ja, folkens, da vi kvelden før dagen. Jeg har eksamen i morgen, og da må man jo lage videoblogg for å ha en unnskyldning til å slippe unna lesinga. Mange av dere lurer kanskje på hva denne streken midt på skjermen deres er. Det er fordi jeg har smeket at jeg eksperimenterer med kameravinkler, så dette rett og slett et speil. Hvis jeg gjør sånn, så ser det ganske fett ut. Så vi kan ha resten av videobloggen sånn. Skal jeg prate med meg selv, eller skal jeg prate til dere? Hva ser best ut? Det jeg ikke sikker på, siden jeg ikke kan se hvordan det ser ut i kameraen når jeg prater med meg selv. Jo, kan jeg. La meg se om to ganger. Sånn! Dette en fin vinkel. Uansett, saken som følger det at jeg har eksamen i morgen, og derfor må jeg lage en videoblogg. Og det jeg tenkte, det mange gjør, gjerne de som har sånn 20 000 subscribers, ikke 27, de lager sånn Q&A-greie. Og det kunne jeg tenke meg å lage også. Så har du noen spørsmål dere vil stille meg, av dere 20 der ute, og andre som kanskje ser på, så kan dere bare poste det her, enten i form av en videorespons, gal, eller som en tekstkommentar. Så skal jeg se hva vi kan svare på, om jeg får lagd noensinne. Så dette er mulig feiler hardt, men tenkte jeg å prøve å bli litt interaktiv da. Ikke bare drive og holdt på å si, prate med meg selv. Så hva skjer videre? Jeg snart ferdig med del 3 av topp på 10, topp på 20, 20 på topp. Spillmusikk, så det blir fett. In other news, så ser vi ikke en fin annen til eksamen i TK i morgen. Og jeg må si det er litt urovekkende, for jeg driver nå å gjøre gamle eksamensoppgaver. Og jeg har gjort to stykker. Før i dag hadde jeg gjort to stykker. Og tenkte, faen, det her går jo bra. Er jeg heldig nå, så blir det her faktisk en E. Nei, en B, mener jeg. Altså, B for Bjarne. Som er den spektakulære, kanskje en A. Nei, jeg tør ikke å få med A, men faktisk, dette kunne gå til en B. Det er vel jeg kan mer enn jeg trodde. Så jeg på et par andre eksamener, og hadde jeg fått de eksamene, så hadde jeg mest sannsynlig da fått en stryke, kanskje. Så det er mitt store frustrasjonsmoment nå, at jeg ikke helt vet hva. Vi får eksamene våre. Så vi får håpe det går bra. Men ja, så det. Oi, vi kan ha den vinkeren også. Dette er mange morsomme vinkler, det skal jeg eksperimentere mer med. Men som sagt, er det noe du lurer på? Så still meg spørsmål, så skal jeg svare på det. Det kan være spørsmål om meg, selv om jeg foretrekker ikke svare på personens spørsmål. Det kan være spørsmål om min fremtid, eller noe dere generelt lurer på, som dere tror kanskje jeg vet. Så da takker jeg for meg. Og så vet dere hva dere har å gjøre.